Og så står han og så kommer det, det ser ut som kake der som bare går over, og så plutselig er det så mye at det døtt over kanten på gryta. Og da er en stanningslag på nedsiden av gryta da. Så hører han, han står og ser, og så han bare, oh yeah! Og så skjønner han at det går over da, og skår da. Stanningslag! Og så kommer jo stanningslag opp da, og så russisk, faen helvete, så sier han da. Ok! Neida, neida.